Hei, og velkommen til livsstilsmagasinet Start. Og start er det vi skal. Starten på et nytt liv, starten på et bedre jeg, starten på noe litt annet. I dag befinner jeg meg utenfor Elixia på Kolbotn, og de har akkurat flyttet inn på et nytt sted. Og jeg vet ikke om jeg har lyst til å gå inn, ja, for det var jo så kos å bare ligge her på sånne mjukt deilig på benken utenfor. Men jeg må jo nesten det. I dag skal vi gjøre boksing. Er dere klar? Jaha! Bare komme hit og gi hjernet og ha riktig morsom trening. Riktig boksing, uppercut. Boksning är verkligen energikrävande träning, så att man gör av med mängder med kalorier om man är ute efter det. Så då kan jag verkligen anbefalla boxning, för hela kroppen får jobba, alla muskler är med, stabilitet, styrka, kondition och snabbhet. God för både styrka och cardio delen. Virkelig for å jobbe igjen hele ryggdelen. Strål. Jeg gleder meg til å få handsker på. Det blir ekstra gøy. Du burde med tre retta snabba. Kom en venstre til høyre og venstre. Kommer tilbake, og sen tar vi to stykker jævlar på den motsatte tusen. Og hvilken X er jeg akkurat nå? Nettopp. Jeg har hørt folk som tar klassene og sier at den plutselig kjenner muskler i kroppen de aldri har kjent tidligere. Virkelig. Man bruker få skikkelig treningsverk just her, kårebrettet, magen, virkelig. Så man får stå emot mycket hårt, både sparkar och slag, och sen så självklart så kan man ju styra det med sin partner så man inte syns att det blir för tufft, utan det styr man själv. Så man kan jobba efter egen förmåga, erfarenhet. Vad är det med träningen, Atle? Det är strålande, verkligen utfordrande, lite annorlunda än mycket annan träning. Får jeg både spenst, styrke og ikke minst smidighet. Teknikk er kjempeviktig her. Man kan ikke bare sparke uten kontroll. Core center hele veien. Det er det dreier seg om. Yeah. Bra. Så man står her selv og gi litt etter, sånn at hun får sparket ut hele veien. Papa, hey! Oh! Yeah! Jag är tveksam och tänker att det kanske inte är någonting för mig det här, men det är verkligen för alla. Inga förkunskaper, bara komma hit och ge hjärnet. Ja, du, sånn er strålende. Etter en klasse
høy pace, god oppvarming for å varme opp kroppen. Veldig godt det, fordi det ganske krevende. Både bein, muskler, senter og kondis, som du kan høre. Så det jeg virkelig digger, at jeg snakker om så mye core og senter. Man kan ikke bare kaste armer og bein rundt. Kontroll. Samtidig moro. Vi jobber sammen med folk. To og to sammen. Jeg inspirerer meg hverandre. Så vi ikke pusher litt ekstra. Det gjør det ekstra moro. Åh, kjempebra instruktør. Ja. Känner man att man vill ha tuff träning men samtidigt ha morsam träning och inte behöva känna det här att det är så himla jobbigt så är det här verkligen anbefallat. Det sker så snabbt och man hinner inte ens tänka och plötsligt är timmen slut och man har gjort av med mängder med energi. Jättebra, Michael. Nu har du fått sett lite hur den bokseklassen föregår på Alexia Kolbotten. Og det er virkelig en herlig, utfordrende klasse. Og vi har noen av deltakerne med oss. Hva synes du om klassen? Jeg synes det var meget bra. Meget bra. Også jeg har trent, jeg har nettopp begynt å trene. Så jeg er ikke så vant til egentlig å trene. Men jeg synes hun har veldig positiv energi, og det blir god stemning. Og, Ja, det låter strålende. Har du gjort denne klassen før? Det er første gang, faktisk. Så... Det jeg har gjort, det har vært holdt på med spinning, og så har jeg drivet med vektløftning. Men jeg har på en måte ikke, nei, jeg har ikke gjort det her før nå. Akkurat. Så, og du, har du gjort denne klassen før? Ja, jeg har holdt på en stund, så jeg trente den her før. Det er første gang jeg trente den nå på nye senter, da. Men jeg synes det er veldig spennende time. Du får utfordre deg på en litt annen måte enn de andre styrketimene som du har i sal, da. Så jeg synes det er veldig bra. Ja, det er helt sikkert at man virkelig får jobbe på en helt annen måte. Hva er det du liker best med klassen? Jeg liker det at du kan på en måte bruke deg litt, at du kan ta i litt mer energi og du får utløp for litt mer enn på de andre timene. Folk i gass, og det er god stemning. Føler du deg inspirert til å gjøre noe som er? Ta med deg kjæresten, ta med en venn og ha det ordentlig moro. Jeg er helt der oppe fortsatt, jeg er helt herlig. Og Alexia på Kolbotten har akkurat flyttet inn i nye lokaler. De er strålende, nye og pusset og helt fantastiske. Så det er verdt et besøk.